La meg først, så jeg ikke glemmer det, også takke statsråden for godt samarbeid i året som har gått, og ønske henne etter hvert også en riktig god jul, men vi har litt tid igjen til å diskutere. Og en av de sakene som jeg tror vi er ganske bredt enige om i denne salen, og ikke minst med statsråden, det er at det er veldig viktig at flest mulig av de som er uføre kan komme i arbeid. Og nå har det jo blitt avdekket saker som viser at mange av de som er uføre og kommer i jobb, får en tilbakebetalingskrav for den trygden de har fått utbetalt mens de fortsatt var uføre. Dette er det helt sikkert en eller annen form for logisk forklaring på, men allikevel så ser man jo at utslagene av det gir helt urimelige konsekvenser. Da NRK skulle lage denne saken, så pekte Arbeiderpartiet på regjeringen. Senterpartiet svarte ikke NRK i det hele tatt, og regjeringen pekte delvis på Nav og på at man kan bruke skjønn. Men nå er statsråden her, så mitt spørsmål til statsråden er, vil hun ta noen form for initiativ for å endre eller tilpasse regelverket slik at man ikke får den typen utslag som NRK har dokumentert? Statsråd Persen. Dersom vi har regler som gjør at man svekker arbeidsinsentivene snarere enn å styrke det, så er det selvsagt noe som man bør se på. Men det er klart at når det gjelder uføretrygder, så er det jo slik at den uføretrygdede skal opplyse om forventet pensjonsgivende inntekt, om endringer også i inntekten, og dersom det er utbetalt for lite eller for mye, så skal det foretas et etteroppgjør. Og det foretas da etter at ligningen for kalenderåret foreligger. Som jeg sa innledningsvis, er det klart at svekker man arbeidsinsentivene, så bør man se på mulighetene for å gjøre noe med det. Men jeg har samtidig lyst til å presisere at det er også en ordning som er basert på inntekt, som også representanten Asheim har sagt her før, og kanskje derfor også ikke helt urimelig at det finnes også ordninger for etterbetaling, både når man har fått for lite og for mye. Ja, jeg tror man alle er enige om at dersom man for eksempel får utbetalt både uføretrygd og inntekt, så må det være en grense for hvor mye inntekt du kan få utbetalt mens du mottar uføretrygd. Og det er det jo i dag. Den grensen går jo allerede på 0,4 G. Men det som, i hvert fall slik dette fremstilles nå, og som er grunnen til at mange partier i denne salen har reagert, det er jo at tidligere utbetalt trygd skal tilbakebetales fordi Nav tenker et helt kalenderår. Kunne man for eksempel sette for seg i stedet gjøre disse vurderingene på månedsbasis, altså slik at dersom man har vært ufør, kommer i arbeid, selv om det er midt i et år, så skal man ikke betale tilbake trygd som man hadde berettiget utbetalt da man var ufør. For det kan jo ikke være slik, og jeg kan ikke tro at statsråden heller er for det, at regelverket ender opp med at uføre som kommer i arbeid får en ekstra regning fra Nav som gjør at det i realiteten ikke lønner seg. Eller, og det er kanskje et enda mer perverst insentiv, at skal du komme fra uførhet til arbeid, så må du vente til 1. januar for å ikke få et tilbakebetalingskrav. Statsråd Persen. Uføretrygd er jo en årlig ytelse, slik det er i dag, og det er grunnen til at den også reduseres mot årlig inntekt over inntektsgrensen. Det er, som jeg sa, mulig selvfølgelig å se på endringer for ikke å svekke arbeidsinsentivene, men samtidig så har jeg lyst til å peke på at Nav kan vurdere det som et arbeidsforsøk, og sånn sett unnlate å kreve tilbake det negative beløpet. Og så er det jo da slik at hvis det gjentar seg for eksempel år etter år, så kan det jo kanskje bære preg av sesongarbeid og ikke arbeidsforsøk i enkelte tilfeller. Og da kan det jo være rimelig kanskje at beløpet avregnes eller tilbake betales etter den hovedregelen som gjelder for ytelsene som utbetales. Asheim. Ja, jeg tror også de alle skulle ønske seg at vi hadde et regelverk som var logisk, men som ble håndtert klokt. Utfordringen nå er jo at Nav, og dette er ikke en kritikk av Nav som sådan, men måten de håndhever det på, gjør jo at et menneske, for eksempel en CP-pasient som tidligere har vært ufør, som nå har kommet i arbeid, opplever å få et tilbakebetalingskrav på 40 000 kroner fordi vedkommende var da ufør i noen måneder før hun kom i jobb. Det tror jeg ingen mener er rimelig. Og når det håndheves på den måten, så må jeg nesten spørre statsråden på nytt, kommer hun til å ta noe initiativ for å sørge for at først håndhevingen av regelverket fungerer i tråd med det som jeg tror absolutt er Stortingets intensjon, men eventuelt åpne for regelendringer som gjør at det blir færre slike stivbeinte regler som går utover uføre som faktisk kommer i arbeid. Statsråd Persen.
Men jeg har lyst til å presisere også at uføre som forsøker seg i arbeid, de får midlertidig beholde også deler av uføretrygden, selv om inntekten blir høyere enn det som kravet. Men det utbetales da ikke uføretrygd når den pensjonsgivende inntekten utgjør mer enn 80% av inntekten for uførhet. Og siden dette en årlig ytelse, så reduseres den da forholdsmessig mot årlig inntekt. Men som jeg også sa innledningsvis, at dersom man svekker arbeidsinsentivene, så det jo viktig å se nærmere på hvordan man kan gjøre dette. Men det også viktig, synes jeg, å hegne om at vi har et godt system der man har en uføretrygd dersom man ikke kan arbeide, og at den også baseres på tidligere inntekt, og at arbeidet, den skal man ha hvis man ikke kan arbeide.